Mange kaller meg egentlig bare verdens beste, men alle sammen vet jo det at jeg har talent i det spillet her. At jeg har klasseforskjellen, at jeg er legende i det spillet her. Så kjære publikum, kjære seere, hjertelig velkommen til spillet Snow. Et utrolig spennende, fantastisk spill som vi skal ta og spille i dag. Og selvfølgelig, som i alle spill, så har vi konkurranser. Selvfølgelig, de beryktende, utrolige konkurransene. Vi har 11 kategorier, og jeg skal velge en av dem, og det er nemlig Big Air-konkurranse. Ok, og fytti feite, vi har jo faktisk 10 på oss også, jo. Og herregud, det her kan gå fatalt. Skal vi se her nå, her kommer vi mot første hoppet. Vi tar oss safe'en med et deilig dobbelt... Hæ? Tilbake mot hoppet, skal vi se her nå, vi tar som sagt og safe'en med en enkel og grei backflip. Backflip 180, super dårlig landing, det er det som er oppsiden, folkens, det er det som er lidenskapen, det er passion, det er den dårlige landingen som gjør liksom oppskriften her perfekt, nesten som sitron i en panna cotta. Rodeo, safety grab, vet du, der har vi en rumpa ut, rumpa bar, hoppet der, og fy feite, snur igjen der, og der har vi en rodeo, tail grab, drop and grab, safety grab. Jeg blir sliten av å være så flink. Og fy flata han rett oppå der, og feile totalt, men der har vi den bad landingen. Spør du meg, kompis, så det er bad landingen som er best. Altså, for å si det sånn, når jeg allerede knuser folk i første løpet, i første eventet, så kan vi jo kjøre på med enda et S-Games Big Air. Homie, legg av. Ok, 2, 1, greit. Den er greit. Skal vi se, jeg skulle ha varmet opp fingrene mine, datafingrene, før jeg har kjørt på med dere her. Men ikke søren heller. Skal vi se, vi har det Big Air-jumpet nå. Et supersvært hopp som vi skal safe. Å fy til kellen, han, det der gikk jo helt på trynet, vet du, kompis. Det er rett og slett på grunn av at vi ikke har varmet opp, rett og slett. Skal vi se, der, og nå teller jeg ned, der, nå har vi varmet opp. Ok, da, kompis, nå kjører du på. Første hoppet kommer til å være en knallhard utfordring, som vi skal naile så det syng etter, for det her skal komme til å bli god kokos. Å fy til kellen. Der vet du, ja, snakkes i løypa, kompis, enkle greier. Bare sanke inn pengene, det er bare, hallo peng, bare kom hit, kompis. Bare kom hit, Nordavind, vente, spent og klar, for å si det mildt. Skal vi se, kjører jeg på med litt finere greier, skal vi se, der ja, å, den er fin. 900, octograb, ja. Men det er litt sånn slapp den, ass. 47 poeng, det er ikke mye å skryte av for å si det sånn. Skal vi se, det vi skal skryte av nå, det er at vi skal ta det. Vi skal ta den i 80, vi kjører baklengs, rumpa ut, alle sammen vet du det. Men en gang du får den rumpa der, ben ut i en twerking posisjon, og du finner fram den fantastiske grabben, så tryner du, selvfølgelig. Men nok snakk om det, tilbake i twerking posisjon. Skal vi se her nå, kompis, vi kjører og kneller på. Det er ikke sant. Herregud, det her er enkelt, ass. Det her er superenkelt. Kom igjen da, gi meg en utfordring, brorsan. Fredrik trenger ikke noen nedtelling, dere her, vet du, det går ikke an. Altså, vi kjører på, det er ikke noe oppskrift da, det er ikke noe manual på det her. Men nå klar å hoppe på dere forbannet hoppet, det... Tror jeg nok er første pri for å si det sånn. Brrrr, ok. Fredrik trenger som sagt ikke noen nedtelling. Det er slappt, ass. Det er ikke kult. Får ikke noe street cred for å si det sånn, ass. Ok, da gjør vi oss klar. Hoppe backflippen. Ja da. Og lande igjen. Rodeo, Japan, safety, tail grab. Det er fint, ass. Det er fint. 82 poeng, det er litt sånn på kanten egentlig, vi må runde over 100 poeng for å klare dette her, men det tykker jeg skal bli så stor utfordring, ass. Men hva er vel ikke bedre enn når vi kneller på
får frem flipsa, får frem hodet mot bakken, så du bare... Men nå, kjære publikum, nå, kjære seer, skal jeg vise deg nordavindens hemmelige våpen. Hemmelige triks som skal gå av med seieren. Følg meg her nå. Rumpa ut. Spinn igjen. Der. Og der har vi, vet du. Der har vi en. Skal vi se at den var så ufattelig dårlig at det var nesten flaut. Men det er magien, det er det som jeg snakket om. Det er det å nå over 100 poeng. Og det skal vi nå klare. Selvfølgelig. Det er ikke snakk om heller. Skal vi se, vi preparer den der. Åh, skjer det her da? Skjer det her da? Skjer det her da? Ferdig snakka. Ferdig snakka, brorsan. Sjekker jeg dere der da. 99 poeng, det er nærme 100 oss. Men vet du, daven, det var nærme. Klarer vi egentlig? Det brykner oppe, en mist i 360, klarer vi det? Ok, tilbake, rumpa, bare rumpa fram. Nå vet du, nå er det ikke noe kjære mor lenger. Tøkk igjen, der, sånn. Og der har vi en, der har vi en, der har vi en, ikke. Det er nærme, kompis, det er nærme. Det er utrolig nærme. Ok, hvor fet triks klarer vi egentlig av en enkel, av en simpel backflip? Hvor mange poeng kommer vi til å få der? Følg med nå. Dette er det jeg snakker om. Bare følg med. What? 95 poeng, det hakker. Du hakker mer, eller nei? Du hakker mer på poeng. 95, brorsan. Dæven, han. Jeg blir rett og slett målløs av dette poengstunden her. Det er et sexy tall. Ok, vi er på nytt igjen. Vi prøver. Kjører jeg på. Skal vi se. Får vi egentlig noen spin der også? Spin er bare alltid bra, ikke da? Vi får en fin spin på line på 8. Poeng. Det er ikke nok, altså. Vi må få til den landingen der for at alt sammen skal gå bra. Men vi må vel finne ut hva som er trikset. Hvordan kan vi løse det mysteriet her egentlig? For hva, folkens? Hva er trikset for at vi skal klare det perfekte trikset? Over 100. Over 100. Snakker vi, eller? Vi snakker der. Over 100. 101 poeng. Det er vel egentlig at du må klare dette her med glans, for jeg tror ikke at du klarer over 100 poeng. Du kan sikkert klare det, men på et triks akkurat her nå, så tror jeg det er vanskelig. Det er akkurat å få det å nå 100 poeng. Det tror jeg du må gjøre med glans. Ok, skal vi se. Så vi får spinn her nå, og det er vel å lande perfekt som er greia. Band 1-12 på line på 51. Det er ikke nok. Vi landet den der ganske fint da, det gjorde vi, men greia var det at jeg ikke fikk den hele der. Skal vi se, skal vi bare drite i det der med spins og snurre rundt i lufta som en annen klovn, som en annen idiot? Det tror ikke jeg er populært. Ok, så hva skjer hvis vi bare prøver på en enkel, fin frontflip med masse triks? Skal vi se, nå kommer jeg borti selvfølgelig den snurrknappen der, og det å snurre i lufta, så er det går ikke, vet du, det gjør ikke det. Vi må bare slutte med å snurre i lufta. Fredrik, bare sitt der selv og slutt å snurre i lufta. Bare frontflip. Ikke rør noe annet enn en søt, liten, frekk og uskyldig frontflip. Der, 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 der. Og så lander vi inn. 70, 61, på 61 poeng. Det nærmer seg noe, altså. Men får vi til en 360 med dere der, så blir jeg utrolig rad, altså. Det blir jeg. Skal vi se, vi er på siste hoppet her nå. Vi er på det siste hoppet. Nå er det avgjørende, altså nå er det skikkelig avgjørende. Skal vi se, der klarer vi i alle fall å lande der. Ja, vi klarte å lande, men det er på siden, altså det er ikke nok poeng overhovedet til å nå førsteplass på det her. Ok, det var faktisk ikke sisten, det var her var sisten. Ok, nå er det avgjørende, det er det her som er avgjørende. Om vi får nok poeng til å klare å komme seg over 300, bikke over 300. Det tror jeg ikke. Syke Pelle, syke Kåre, skal vi se da, der. Og vi er tilbake, vet du. Ikke lande på bena, vi lande heller på siden, og lande på hofta, tydeligvis populært nå. Før så var det hodet, nå er det hofta. Åh, men event er over, og vi klarer dessverre bare en runsjonale, for det er så utrolig godt å spille her, at det ikke er artig engang. Så derfor vil jeg bare si tusen hjertelig takk for at du så videoen her. Hvis du likte den, så ta gjerne og klikke en tommel opp her ned og kommenter. Ta gjerne og abonner, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i overmorgen med en ny og spennende video. Linka finner du i beskrivelsen til sosiale medier. Så da snakkes vi, ok? Ok?
Takk skal du ha, kompis. Ha det bra.